meg et navn. Hei, velkommen til Munch. Utstillingen er denne veien. Tusen hjertelig takk. Hei du, velkommen. Ewa, hva skjer her? Du, dette er en utstilling som handler om Edvard Munch sin eneste modell med afrikansk opprinnelse. Yeah. Det handler også om rasisme og identitet i fortid og i samtid. Hmm, interesting. Fortell meg hvordan de møttes. Du, de møttes Oslo, i Oslo 1916, og denne modellen hadde da reist sammen med Sirkus Hagenbeck. Med Sirkus? Ja. Og han her het Abdul Karim. Og det var hans ekte navn, eller? Faktisk ikke. Ok, så du prøver å si til meg at det er ingen som vet hans ekte navn, da? Nei, dessverre. Det er ingen som vet hva han egentlig het. Såpass, ja. Men de kom til Norge. Hva skjedde siden? Jo, så Munch ansatte han som kusk, tjener og modell. Og det er totalt 7 verk i denne utstillingen av Abdul Karim. Jeg har aldri hørt om noen Munch og en afrikaner før, ass. Er de vist noe sted tidligere, liksom? Du, det tror jeg Kristin kan svare på. Kristin? Hei! Dette er faktisk første gang at alle bildene av Abdul Karim er stilt ut sammen. Ja, ikke? Men jeg lurer fortsatt på en ting til, da. Hvorfor heter utstillingen Gi meg et navn? Jo, fordi vanligvis når Munch malte portretter, så ga han bildene navn etter menneskene han avbildet, men ikke med Abdul Karim. Ok, hvorfor ikke det? Kanskje han så han som en representant for noen ting, og ikke som det menneske han faktisk var. Sinat, kan ikke du fortelle litt mer om bildene? Ja, visst. Ja, fortell meg litt om bildet. Hva er det som skjer her, egentlig? Dette er Abdul Karim. Dette er personen som snakker til oss. Ja? Yeah. Og denne utstillingen, det handler jo ikke bare om det, men det handler også om hvordan museet har titulert disse verkene av Abdul Karim. Ok. Så hvis du ser her nede, så ser du disse tidligere titlene, som blir liksom redusert til en hudfarge eller etnisitet. Og det er jo egentlig ikke det vi vil at det skal være. But why though? Veldig bra spørsmål. Så det er mange måter å se på dette her, men hvis vi ser på maleriene Munch gjorde av han, så kan vi dele det opp i 2 kategorier. Det ene, det er det å finne ut av den rasistiske fremstillingen, okay, og det å leke litt med makt og sånt. Yeah. Og det andre, det er disse portrettene av Abdul Karim. Yeah. Wow. Dette er 2 separate malerier egentlig, ja? Ja, du, dette her er, det pleide å være 1 maleri. Men før 1918 så ble det delt opp av en grunn, vi vet ikke hvorfor. Ok. Og det heter Kleopatra og slaven. Hmm. Og her ser vi at Munch liksom spiller på den der rasistiske fremstillingen av Abdul Karim, og kanskje det han selv så på Sirkus Hagenbeck. Ja. Hvor Hagenbeck liksom satte inn mennesker med forskjellige typer etnisiteter inn i sånne der autentiske settinger og sånt. Riktig, som majoriteten av nordmenn på den tiden så. Hmm. Men du må møte Mohammed Abdi, som er medkurator sammen med Lars Toft Eriksen. Ewa, hva skjer, boy? Går bra, hvordan går det med deg? Alt bra med meg, tusen takk. Denne veggen her, som vi ser her, er den historiske konteksten til utstillingen. Okay. Vi har masse bøker her, og 3 statuer og diverse ting som skal vise det historiske perspektivet. Da. Yeah. Så hva er det dette egentlig går ut på, sånn stort sett? Det skal jeg fortelle deg hva det går ut på. Det er snakk om synet man hadde på afrikanere i vestlig, eller europeisk kulturhistorie. Mm. Som noe som var uberørt, usivilisert og så videre. Yeah. Og det kan være stor sannsynlighet for at Munch også var påvirket av det synet. Riktig, riktig. Hva er greia med de maskene her da? Disse maskene her er, og 3 statuer. De er laget av 3, og de er fra Mali, Nigeria og Kongo. Og de ble hentet til Europa av koloniherrene. Hmm. Hvis dere blir med her, så ser vi 2 av portrettmaleriene som Munch malte av Abdul Karim. Og jeg tenkte senere at du kan fortelle litt mer om dem. Helt riktig, det her er samme karen. Det er helt riktig, ja. Hmm. Dette er Abdul Karim. Riktig. Og her så ser vi han i vestlige klær. Og det er nesten som om vi kommer litt nærmere Abdul Karim, sånn som han har blitt malt av Edvard Munch her. Mm. Det får meg alltid til å tenke når jeg ser på disse her. Liksom, hva er det han egentlig opplevde den vinteren 1916 i Norge? Hm. Nikita,
Har du lyst til å ta han med til den interaktive stasjonen? Ja, selvfølgelig. Hei. Wow, helt ekstrem Vegas. Helt ekstremt. Den her? Ja. Jo. Ja, helt enig. Dette er faktisk et verk av en kunstner fra Etiopia som heter Wendy Bilete. Yeah. Det du ser her er hundrevis av bilder av mennesker fra Etiopia fra tidsrommet 1935 til 41. Riktig. Så omtrent er den tiden der Etiopia kjempet mot de italienske kolonistene. Ja. Yeah. Hmm. Interesting. Hva er det du mener med interaktiv utstilling egentlig? Jo, bare bli med. Jeg skal vise deg. Så det vi har laget er en interaktiv stasjon der du får velge mellom tre personer som tolker dette maleriet for deg, som er da en annen versjon av Kleopatra og slaven. Og de tre personene du får velge mellom er da Musti, som er musiker, vi har med Ahmed Umar, som er kunstner, og så har vi med en slampoet, forfatter og aktivist med Guro Sibeko. Så hvem har du lyst til å se og høre først? Jeg rocker egentlig med Musti, ass, men la meg høre han andre sjoferen. Ja, veldig godt valg. Da er det egentlig bare å trykke på pedalen for å sette i gang. Almost everything in this painting is some aspect of me. Wow. Hmm. Så man kan basically bare bli her så lenge man vil, da, eller? Absolutt. Yeah. Hele dagen. Heftig. Men dette er også en fin måte å invitere inn samfunnskritiske stemmer i utstilling, som er noe som har vært svært viktig for oss med dette prosjektet. Ikke sant, Ahmed? Jo, det er en viktig del av utstillingen å ha et samtidsperspektiv og ikke bare fokusere på historien. Denne veggen her, som er min favorittvegg, handler om en tekst om hverdagsrasisme, historisk og nåtid. Og så ser vi her borte plakater fra Black Lives Matter-demonstrasjonen som fant sted i Oslo i fjor sommer. Riktig. Ja, men hvordan føler du at det går? Føler du at du er på vei i riktig retning, eller? Du, det har blitt mye bedre. Altså, yeah. Vi har sett historien hvordan det var før, men vi har fortsatt problemer når det kommer til rasisme og hverdagsrasisme i norske samfunnet, så vi må gjøre noe med. Riktig. Hvordan planlegger dere events og sånn? Har dere det line up på en smart måte? Det har vi. Vi har et veldig bra live-program som jeg, Lars og Ingrid har vært med å lage. Så jeg tenkte Ingrid kunne presentere det programmet til dere. Ok. Hva er det dere har planlagt da, Ingrid? Hei. Hei. Bli med meg. Yes. Vi har planlagt et arrangementsprogram som blant annet ser nærmere på den tidsperioden når Munch malte disse bildene. Yeah. Vi skal også diskutere antirasisme og se litt nærmere på museets egen rolle i samfunnsdebatten. Hvordan legger museet premisser for kulturelle verdier historisk og i dag? Så hva er det som skjer her egentlig? Vi har planlagt samtaler, debatt og filmkvelder, blant annet i samarbeid med Black History Month Norway. Men Mohammed, kanskje du forteller litt mer om hva som skal skje her? Jo, som sagt så er det et fullspekket live-program. Vi skal ha en samtale om det som kalles etnografiske utstillinger, som Hagenbeck-sirkuset er et eksempel på. Vi skal ha en samtale om rasisme og norsk identitet. Og så har vi et filmprogram som er laget av en gruppe regissører og kunstnere som tar opp disse temaene som er relevant for utstillingen. Så det blir veldig bra live-program. Ok, det høres jo dunder ut da. Folk kommer til å være glad for å få med seg det her, hæ? Boom. Y'all know what's going on. Shit boy. Boom, boom. Her på Munch-museet, området. Gi meg et navn. Y'all go check that out.